er gravid! Ja, og så kom det denne ungen til verden da. Og så ble det ikke det sånn. Ja, å, så koselig! Vi har en frisk liten sønn inni her! Hallo, det her Sandra Lyng, og velkommen til podcasten Smelt på tjukka. Lagd for at du skal føle deg litt mindre ensom i dine tanker rundt graviditet og barsel. Denne episoden sponset av Gjensidige. Tone Damli startet sin karriere akkurat sånn som meg, gjennom Idol da hun var tenåring. Hun har jobbet som artist hele livet siden da, og jeg er veldig spent på hvordan man kan kombinere det å være artist og det å være den mamma man vil være. Hvordan balanserer man det? Tusen takk, Tone, for at du har lyst til å komme hit og snakke om det. Veldig koselig. Jeg setter kjempestor frys på. Hvordan går det med deg for tida? Du, det går bra. Det er akkurat nå litt hektisk. Ja. Jeg er i en periode der jeg må ta en dag i gangen, ellers så får jeg hard hjerte. Ja. For nå, ja, det er mye greie, men det er veldig kjekt. Vi liker å være travel, da. Eller? Vi liker å være travel. Ja, vi gjør det. Altså, jeg tenker at når man er artist og driver i den bransjen som vi er, så liker man å kjenne på at man har noe som skjer. Mm. For det er stille perioden, da føler man jo, da kan man fort føle på at, oi shit, hva skjer nå? Mm. Da blir man rastløs, man blir litt nervøs. Ja. Så disse periodene her er jo det beste. Ja, ja. Det er det. Ja. Og så bra. Jeg har sånn fast spalte, bare for at spørsmålet jeg stiller bare helt i begynnelsen. Har du barn? Og det vet jo du har, men du kan jo si det, og hvor gammel hun er. Ja, jeg har en datter på 4 år. 4 år, ja, billig. Veldig gøy alder, og vi har det veldig fint. Så bra. Mm. Da du var gravid, som nå er det, 4 år siden, hadde du noe du kom på som var liksom 3 enten produkter eller ting du måtte ha? Det er bare spørsmål fra andre gravide. Så. Ja, jeg hadde gaviskoen. Som jo er sånn bruser. Halsbrann. Halsbrann, ja. Altså sur oppstøt. Ja. Altså bare jeg skulle sette meg inn i en bil, så var det sånn, ok, ja. Greit. Så jeg... Hei, vasker meg. Ja, gaviskoen, det var veldig viktig. Ellers så hadde jeg litt dilla på kanelboller. Oi, det har jeg også. Ja, men det er litt sånn typisk, tror jeg. Men det var ikke sånn at jeg frottsa i kanelboller, men jeg bakte mer enn jeg... Så du kan bake? Ja, det kan jo ikke jeg da. Nei, det likte jeg. Ja. Så det gjorde jeg. Men jeg lagde det faktisk litt sunne. Ja, går det an? Ja. Eller, ja. Ja, det går an. Det blir ikke... Og ikke så mye sukker, eller? Nei, altså kanel og sukker... Nei, jeg brukte sukrin. Sukrin? Ja. Det går an. Det går an. Og så... Vi liker godt. Nei. Men da kan man altså, ha mer. Altså, men litt sunnere, det blir jo ikke like godt. Men det funker. Yeah. Fordi jeg tenker jo at selv om man er gravid, og man kan tillate seg litt mer, så skal man jo liksom ikke bare... Man skal ikke ete for... For 2 sånn som man har hørt hele livet. Ja, for det skal man jo ikke. Nei. Men man trenger litt ekstra. Ja, det er jeg misforstået. Nei, og man skal unna seg litt ekstra, absolutt. Mm. Ja. Det var 2 ting. Ja, kjempebra. Ja. Kjempebra ting. Ja. Hadde du for eksempel noe som trente du, eller hadde du sånn gravidput? Du, jeg trente faktisk frem til veka før jeg fødde. Da var jeg ganske stor, men da var det jo litt sånn pensjonisttrening på slutten. Mm. Det gikk ikke fort i svingene, og jeg skulle jo heller ikke løfte tungt, men jeg hadde PT, som hadde vært gravid 2 ganger selv, så hun visste veldig mye om det å være gravid, og hva kroppen trengte, og hva kroppen tålte. Ja, så greit da. Ja, så hun fulgte meg liksom gjennom hele graviditeten, og det var veldig, veldig deilig. Og jeg fikk jo litt sånn korsryggplager, og ja, man kjenner jo på ting med kroppen, at ting skjer. Mm. Ja. Men det beste... Man er ikke syk, men man kjenner jo, det er jo bivirkninger av det å være gravid. Er du gal, liksom? Ja. Kroppen blir tung, og ja, man blir kortpustet, og er helt tatt. Så hun hjalp meg skikkelig masse, og det er jeg veldig glad for at jeg gjorde. Pluss at det handler litt om at du skal gjennom noe som er ganske heftig, altså en fødsel, og det å være da sterk og... relativt i form da. Det tror jeg hjelper en masse. Husker du hva som gikk gjennom hodet ditt da du sa en positiv graviditetstest? Og det var mange tanker som gikk gjennom hodet mitt da. Jeg husker som det var i går, fordi jeg husker at Markus var på jobb, og jeg tok jo det, man tek jo ofte den testen på morgenen. Ja. Og den, jeg var jo slett ikke forberedt eller klar på å bli gravid.
Men det var jeg jo da. I hvert fall viste denne testen det. Ja, kroppen i hvert fall. Ja, og den morgenen så jeg prøvde å ringe Markus, får ikke tak i han, og så viser det seg at de den dagen har skiftet mobiloperatør på jobben. Så, altså, ja, så han hadde, mobilen hans var ute av drift. Da tenkte jeg, ok, greit, da får jeg stelle meg, og så får jeg sette meg i bilen og kjøre opp på jobben hans. Han jobbet da på Økeren. Og kommer opp dit, hadde vært og kjøpt smoothie på vegen, liksom, tenkte at det må jo overraske han med det, og jeg gjør det litt koselig. Og så kommer jeg opp dit, og så han ikke der. Nei. Og så blir jeg sånn, jeg hadde nyheten, så jeg holder på å sprekke på å fortelle. Og så, i alle fall, så finner jeg han liksom 4 timer senere. For da han drev og fartet rundt i byen og gjort sine greier. Mm. Og når jeg møtte han da, så var jeg nesten på gråten, for jeg hadde jo, det var jo til å fortelle dette her. Ja. Og så hadde du stresset rundt. Ja, stresset rundt. Så jeg fikk, ja, det gikk jo mange timer da før jeg fikk fortalt det. Men da, det var en glad kjæreste som fikk den nyheten, og vi ble umiddelbart veldig, veldig glad. Men veldig rart, kjemperar følelse. Er ikke du enig? Jo. Jeg hadde ikke noe å si. Jeg tok den testen. Jeg klarte ikke å vente, for jeg tenkte, nå har jeg ikke hatt mensen på noen dager, det her er noe rart. Kjøpte inn en test, og si lastet til meg, jeg har lest at du må ta noen test om morgenen, så da skal jeg vente om morgenen. Jeg fikk jo ikke søv. Nei. Så sånn i 2 tider stod jeg opp, tisset på den pinnen, og så viser det søren med. Hva gjorde du da? Nei, da bare, jeg tror jeg mistet pusten litt, og hva jeg skulle si, og ordlaget og alt, og bare spratt opp i senga til Lasse og så på en sånn her. Og han skjønte hva det var. Ja. Han bare, seriøst? Ja. Ja. og da gikk hele natt, vi fikk ikke sove i det hele tatt, gikk hele natt og bare, nei, jo, nei. Ja. Så vil man ta en test til, fordi man er jo ikke helt sikker, det kan hende at den var feil. Ja, det var en helt absurd greie, og her, 7 måneder senere, så sitter jeg med en, det er det foster, det kjemper. Men det var ønsket? Ja, veldig. Jeg hadde jo egentlig også planlagt det. Jeg hadde lyst på barn lenge, og så når jeg så at nå hadde vi jo egentlig alt på stell til at jeg kunne komme. Vi hadde kjøpt oss leilighet og vært sammen lenge nok til at jeg visste at det var en her jeg ville være sammen med for alltid. Mm. Og hadde et ekstra rom til den, og liksom alt var liksom... Klart. Ja. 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 Men likevel så ble det jo sånn. Ja. Oi! Det er en kjempe omveltning. Ja, det er det. Mm. Jeg fikk jo mage allerede i uke 6, så jeg delte jo nyheten med familie og venner tidlig, sånn som jeg snakket om i sted, jeg fikk en ganske stor mage. Og så lagde jeg faktisk en YouTube-video. Ja, det har jeg sett. Har du det? Ja, veldig koselig. Hvor jeg da viser reaksjonene til mamma og sånn, det var noen sånn jeg delte det med folk da, for når man har et liv som er også i offentlige, så... Ja, så deler man jo de her tingene her. Hvordan delte du det med folk? Jeg la det vel ut på sosiale medier den dagen jeg var 3 måneder på vei. Ja. Og det som var litt sånn spooky, synes jeg, akkurat da, var at den dagen jeg var 3 måneder på vei, så ringte media til David. Så det var akkurat som at jeg hadde visst det hele tiden. Oh, ja. Men at jeg liksom da ventet til. Men det er jo da tydeligvis noen som har plappret. Ja, det skjedde jo som jeg også. Jeg måtte jo bare... Ja. Men heldigvis så hadde jeg respekt nok til å i alle fall ikke skrive det da. For det der, de 3 første månedene er jo litt sånn, da er man litt usikker. Ja. Mm. Og man vil gjerne over den kneika der. Ja. Samtidig så er jeg veldig enig i deg som deler det før. Mm. For det skulle det da gå galt, så vet i alle fall verden om at du har litt dritt akkurat nå. Ja. Så det der er jo litt sånn, men ja, jeg ventet i alle fall til det hadde gått 3 måneder. Ja. Og da... Man det var jo litt etter å fortelle deg. Man har jo lyst til å skrike ut av hele verden. Ja, man har jo det. Ja. Man har jo det. Hvilke reaksjoner fikk du da? Nei, det er jo så masse koselige reaksjoner på det å bli gravid, for det er jo bare en fantastisk flott ting. Mm. Og man er privilegiert som kan bli gravid og i det hele tatt. Mm. Men jeg og Markus hadde ikke vært sammen så veldig lenge. Så det var jo litt sånn, jeg tror kanskje noen var litt sjokkert over det også. Men jeg har jo hørt og lest i et intervju eller hva det var. Du ble jo interessert i han da du var 17. Ja, ja. Så du har jo kjent han lenge. Kjent han veldig lenge, men akkurat det forholdet vårt hadde jo ikke vært så veldig lenge. Så det var nesten litt sånn,
måtte skynde meg å introdusere han for, for folk. Men jeg visste jo også, sånn som du, at når jeg og Markus ble i lag, at det er, man kjenner jo at det er riktig. Ja. Ja. Det er bare sånn det skal være. Ja. Plutselig føler du deg hjemme. Ja. Så, nei, men reaksjonene var absolutt veldig fine. Så bra. Mm. Det er jo bare... Det er jo bare, folk elsker jo egentlig da. Ja. Merker det. Det er mye kjærlighet rundt at man skal mm-hmm. lage et nytt liv da. Ja. Var du noen gang bekymret over hvordan du skulle kunne kombinere det å være artist og mamma? For det har jo jeg tenkt masse på. Mm. For det er jo vanskeligere selvfølgelig for oss med jenter, for vi må jo ha den perioden der vi går gravid, og den perioden etterpå, hvor man må være litt unna. Mm. Har du tenkt på det? Å, masse. Altså, når jeg ble, da jeg ble gravid, så jeg gruer meg sånn til å fortelle det til David, altså manageren min. For jeg var så redd for hans reaksjoner. Mm. Fordi han er jo nødvendigvis veldig interessert i min karriere. Mm. Og så fortalte jeg han det, og så ble han jo bare glad på mine vegne, selvfølgelig, som han jo skal bli. Men, så det var en veldig lettelse for meg. Jeg var jo, jeg var 26 år, så jeg var jo liksom, ja, fortsatt liksom ung da, skulle du si. Man er jo ung når man er... Ja. Vi er fortsatt unge, Sandra. Ja, vi er jo det. men jeg var, jeg hadde jo idol, så jeg visste jo at det, det skulle skje etter at Billy kom til verden også. Så da... Så jeg hadde jo Markus også på hjemmebane, som på en måte hadde da ansvar for Billy mens jeg var på sending. Men i tillegg så var jeg jo nervøs for musikken, så jeg sørget jo for at jeg skulle da lage en plate i perioden etter at Billy kom ut. Mm. Juleplata som jeg gjorde da i Zonen med Espen Linn. Jeg tenkte jo at nei, men jeg skal jo få rutiner på denne ungen, så det blir ikke noe problem det. Jeg kan bare ta henne med, og så skal jo hun sove da fra da til da, og så dø. Ja, det funket jo ikke. Så jeg hadde henne første dagen i studio, og så måtte jeg bare legge henne igjen hjemme hos Markus. Pumpa og sto i, fordi den kombinasjonen var jo ikke bra i det hele tatt. Det blir en helt annen orging. Ja, ja, altså håpløst. Så jeg, men jeg spilte i en plate og gjorde det. Så hele det første året av Billy sitt liv, så var jeg veldig travel. Og jeg skal ikke si at jeg angret på det, men jeg innså jo da året etterpå at jeg kanskje hadde gjort mer enn jeg trengte da. Så det neste året, så jeg tok jo ikke helt fri, men jeg tok kanskje fødselspermisjonen min mer da. Mm. Og jeg lærte veldig masse av det, for til et eventuelt neste barn, så tror jeg jeg skal omfavne den der tiden etterpå enda så, mer. Hvis du skulle gi meg et tips da, sånn, gjør det samme. Da ville jeg ha tipset deg til, altså man er jo også pliktig til å ha permisjon. Ja. Og den synes jeg også man skal bare kose seg skikkelig med. For den tiden kommer, den, det som jeg sier, den kommer aldri tilbake. Og jeg, ikke, jeg føler ikke at jeg har gått glipp av noe med Billy, for jeg var jo med jo stort sett hele tiden. Men det er mye nytt, og det er mye å sette seg inn i, og det er slitsomt for kroppen. Og, jeg tror kroppen bare trenger den perioden der. Så det vil jeg absolutt anbefale deg, og si at karrieren din stikker ikke fra deg. Nei. For den er jo alt etter hva du gjør det til selv. Ja. Det er sånn vi lever. Rett og slett. Ja. Ja, det var veldig godt tips da. Mm. Men hva du, ja, for du var jo høygravid som idoldommer. Ja. Så du sitter på TV-en og har alle de plagene som man helst vil sitte i sofaen med. Ja. Det må jo være for en respekt jeg har for det. Og det måtte være så, for en utfordring. Hva du, hadde du da også kvalme? Og som du fortalte at du var hoven i leggene. Og, ja, nei, altså... Sånn, kan du noe som plager liksom? Jeg var ikke kvalm noen ting. Jeg var egentlig veldig fin form i hele graviditeten. Men jeg hadde veldig ilt i ryggen. Og da disse hovne beina. Mm. Så jeg satt jo da med sånne støttestrømpe. For så, under den der dommerpulten så det ikke veldig pent ut. Det var støttestrømpa, sånn som 80 år gamle damer går med. Det var ikke Louboutins inne. Nei, det var det ikke. Og så satt jeg på sånne der tempurputa. Ja. Det ser jo greit ut for så vidt. Men man sitter jo kjempelenge. Man sitter jo, jeg vet ikke hvor mange timer vi satt der. Man sitter der i 12 timer da, og blomstret. Ja. Så det var heftig. Så jeg er veldig glad for at jeg ikke reiste til Tromsø på den siste helgen. Ja, da måtte du ha født der da. Da måtte jeg ha født der oppe. Så da hadde Billy blitt født på universitetssykehuset i Tromsø. Ja. Nei, så det var nok en god avgjørelse. Men det er jo noe med det når du er gravid, så
man känner ju liksom sin egen kropp och man känner att det är något rart som sker och det hade ju men bara sån för du nämnde att ja du födde den helga kan jag spørre om hur som var födseln för det var det sån som du hade tänkt det var något du hade gruat dig till alltså för det här är ju något som ska ske ja, det snart och vi SMS:ar med dig ju rätt för sändning hur du skulle till tandläkaren och shit jag har så tandläkarskräck. Åh, oh, fuck, jeg skal føde snart. Jeg kan ikke ha tannleggeskrekk, og så skal jeg føde snart. Heldigvis er det to forskjellige ting, da. Ja, selvfølgelig. Ja. Men bare, jeg synes det ekkelt å ta i sprøyt, da. Ja. Altså, jeg litt pissete, kanskje, da. Ja, men tenk på alle de som har gjort det før deg, ja, ja. Og som har klart det. Alle klarer det, tenker jeg, da. Men selvfølgelig, noen har jo fødselsangst, og jeg har full respekt for det at noen tenker keisersnitt, og noen må ta keisersnitt. Mm. Men jeg gruer meg ikke til det, i det hele tatt. Jeg synes egentlig det var litt spennende. Deilig. Ja, men det ble jo ikke sånn som jeg hadde tenkt, i den grad man kan tenke det. Men ja. Jeg hadde noe, eller fikk noe som heter lang vannavgang. Mm. Jeg var så giret på å få ut ungen. Dette var 3 veker før. Og jeg drev og sprang trappe i Frognerparken, og kjente at det var litt sånn, den tidsen ble litt blaut. Ja. Og jeg gikk liksom fra senga inn på badet, og jeg bare, oi, det er noe rart, liksom. Jeg spurte Markus, er dette her normalt, liksom, at det renner? Markus spør, jeg vet ikke jeg. Og så satt vi en søndag, altså søndag da, 27. april, og opp hos søster og deg, og vi grillet, og vi satt og spilte kort, og de tok seg et par øl, og det gjorde ikke jeg selvfølgelig. Og så er det så anklene og leggene mine da, som er så hovne. Og så sender jeg melding til fastlegen min som har kontor, eller legekontoret rett bortafor, og hun var tilfeldigvis på jobb. Så sa jeg, kom innom her, så skal jeg se på deg, liksom. Mm. Og jeg stikker innom hun, og hun ser på meg, og sier at dette er jo bare sånn typiske ting som skjer før du skal føde. Og så nevner jeg liksom i en bisetning i det jeg skal til å gå, at du forresten, altså det er litt vått. Ja. Og hun bare, ok, det er jo mye mer interessant enn at du er hoven i anklene dine. Så hun bare, du, jeg sender deg på Riksen, og så får jeg sjekke liksom, dette her. Og så viste det seg at dette her er jo fostervann. Så det har begynt å lekke? Ja, jeg har gått i 3 dager med dette her. Oi! Og det kan jo være farlig. Ja, for det kan få infeksjon, ikke sant? Ja, fostret, både jeg og fosteret kan jo få infeksjon. Så da får jeg beskjed om at du, innen et døgn, så har de blitt foreldre. Og jeg bare, oh shit, dette er jo 3 veker før termin. Men da fikk jeg beskjed du kan reise hjem, så kan du ta deg en dusj, pakke ferdig baggen din, og så kommer du opp igjen hit, og så blir du lagt inn. Så klokka 12 på natta så fikk jeg hormonpille, og da startet du litt sånn sakte, men sikkert. Mm. Så egentlig var det. Det er samme som modningspille. Ja, sikkert. Ja. Jeg er ikke virkelig ekspert på det her, men det kalte det hormonpille, ja. I alle fall når jeg lagde det. Og det var egentlig veldig fint, for det første så fikk jeg jo liksom litt tid til å forberede meg på det. Mm, mental, liksom. Ja, og det at jeg fikk lov til å reise hjem og hjemme liksom ordentlig klar, og jeg var innom nervøs når jeg kjøpte kveiteboller og masse magasin, og alt skjedde i sånn der behagelig, rolig tempo. Jeg rakk å ringe til mamma og pappa og si at nå er jeg på vei til Riksen, og så det var veldig behagelig. Og så begynte jo da, dette sakte, men sikkert, og bli satt i gang. Så jeg er jo sånn, gi meg smertestillende, gi meg alt jeg kan få. Så jeg satt jo med akupunktur i liksom hele kroppen, satt på sånne bosuball mens David kom inn og hadde sånn pep-talk med meg, fordi han skulle til Rio med Adelene, ja, og det passte veldig dårlig at jeg skulle føde akkurat da, for han hadde tegnet at jeg skulle føde 3 veker etterpå. Så der satt jeg med Ria med, ok, David, greit, på denne preikestolen, og så fikk jeg epidural, fantastisk, sovna, og så var det vel 7:15 den 28. april, så kom hun til verden. Jeg hadde sånn knallblå i ansiktet og fartshjelm, satt fast mellom 2 rier, men det gikk kjempebra. Å, så deilig å høre. Så du var en av de som hadde sånn fin fødsel? For jeg føler man hører så mye om, åh, det er så fælt, og de vonde tingene, men det er litt godt å høre at det kan være bra. Eller, ja. Det kan være en fin opplevelse. Og det er jo det vondeste jeg har opplevd i hele mitt liv, men det er en smerte jeg aldri har kjent før eller senere. Mm. Og det fine med det greiene der, er at du glemmer det litt. Du klarer ikke å... Så det er sant som alle sier. Ja, ellers så tror jeg ikke folk hadde klart å få flere barn. Nei, ikke sant, da vil ikke...
Nei, for det er noe helt, altså det er en vanvittig smerte, men samtidig så er det sånn, oi, det ungen er ute, så er smerten vekk. Ja. Halleluja! Så en halvtime etterpå så... Så spaserte jeg ned en etasje, og hun der sykepleieren kom etter meg med denne senga, og bare, Tone, du skal jo ligge oppi her. Jeg bare, nei du, dette går fint. Her kan jeg tusle ned selv. Så jeg var i veldig, veldig fin form. Så deilig da. Ja, det var deilig. Ja. Men det er jo, altså, der er man jo forskjellig igjen da. Kanskje det hadde noe med å gjøre at du hadde trent sånn du da? Det kan hende. Opp hele veien, og at kroppen var litt med, musklene dine funket bra. Ja, jeg vil absolutt tro at det har mye å si at man er i fysisk god form. Ja. Ja. Også, men alt kan jo skje. Ja, folk er forskjellige. Ja, alle fødseler er vel ulike. En av de tingene som jeg synes var litt vanskelig, var jo da kroppen forandret seg så mye. Det var sånn tidlig for meg også. Mm. Sånn det var sånn, shit, det her er ikke med. Det er jo ikke min kropp. Nei. Følte du noen gang på det? Åh, masse. At du bare, for man blir jo plutselig så annerledes og stor. Ja, ja. Ja, ja. Og så har man kanskje brukt mye av tiden og livet og tankene, i hvert fall som artist, man kjenner jo en sånn press på at man må være fitt, og man må være tynn. Og, ja, ja. Det har jeg hørt av mange, hele karrieren min. Mm. Og så blir man det motsatte. Så det blir liksom vanskelig å takle alle de tankene når det går så fort. Mm. Hvordan følte du det? Jeg har jo faktisk skrevet et innlegg om dette her på bloggen min, som jeg kalte for kroppen min. Fordi jeg også har jo hatt masse tanker om kropp opp igjennom, liksom. Jeg har jo også fått hørt at liksom, ja, men du er for stor, og du er ditt og datt, og tjoe hei. Har du det? Ja, ja, ja. Og det er jo noe som har svermet i hovedet mitt i mange år. Så jeg ble jo helt sånn opphengt i trening en tid i livet mitt. Jeg har ikke slet med noe mat, men jeg fikk liksom aldri nok trening. Jeg måtte minst være på treningssenteret i 1,5 timer, gjerne, altså helst hver eneste dag, før jeg ble fornøyd. Og hvis jeg ikke gjorde det, så kjente jeg på en sånn misnøye. Da hadde det ikke like bra, liksom. Nei, men det som, det har liksom avtatt litt, eller avtok også litt før jeg ble gravid, men når jeg ble gravid, så plutselig så slapp alle de følelsene der. Og det synes jeg var så digg. Fordi jeg skjønte at nå er det nok som skal skje med kroppen min. Dette har jeg ikke kontroll på, men dette er spennende, og dette må jeg bare omfamne. Mm. Så når jeg var da til sjekk hos legen liksom, gjennom graviditeten, så synes jeg aldri det var fælt at det var en kilo mer fra siste gang jeg var der. Jeg synes det var helt greit. Jeg gikk opp 16 kilo totalt, som jo er en markant forskjell. Liksom. Mm. Men det er akkurat det som er normalt, har jeg lest. Ja. Altså, normalt, jeg sier jo at liksom 12 og oppover er liksom bra. Mm. For alle ting veger jo inni her. Det er vatten og morkake og tjoei og puppa og hele tatt. Tjoei. Ja. Men i alle fall... Jeg skulle så kaste en pupp bak. Oi. Jeg bare hviler den på skuldra. Mens vi tar resten av sånt her. Men jeg synes det var greit. Men jeg følte ikke meg noe særlig flott. Men jeg godtok at det var sånn det skulle være. Og så kom hun til verden, og da var jeg var så betatt av denne lille jenta, og kropp var bare så langt unna det jeg tenkte på, heldigvis. Hørte du som var veldig sunt for det da? Ja, vet ikke, altså, absolutt, og jeg følte meg, altså når jeg, timen etter jeg hadde født, når jeg da flaksa ned ved gangene på Riksen der, så følte jeg meg altså som en sylfide. Men det var jeg jo ikke. Men jeg følte meg så lett. Og sånn følte jeg meg egentlig litt i tiden etterpå. Jeg ser jo på bildet nå i ettertid at det var jo mange kilo igjen der, liksom. For man ser ut som man er 6 måneder på vei etter man har født. Mm. Men bare den følelsen var så god. Og så viste det seg jo at jeg skulle jo gå og bære på en levende kettlebell i lang tid etterpå. Så det var jo trening i seg selv. Altså, man går jo med denne ungen på armen, ja, liksom. Ja, ikke sant? Man sitter jo ro når man ammer, men man er jo mye aktivitet. Så. Ja, og trillaturer. Ja, ja. Så det der med kropp, og jeg følte liksom at kroppen min gikk sånn sakte, men sikkert tilbake, og der er man jo også veldig forskjellig, da, men stresset aldri mer, og det var skikkelig deilig. Ja, så digg å høre. Ja, altså det er i hvert fall mitt tips til alle som er gravide, at bare la kroppen... Slepp de tankene der. Ja. For det blir så sekundært da, når du ser hva det er slags mirakel du lager. Ja, vet jeg. Det blir det. Det blir det. Jeg får frysninger av det. Tenk på at du skal få ungen hos. Det er så stort. Åh, jeg gleder meg sånn. Ja.
jeg klarer ikke sove om natta. Og mye av det er jo at jeg liker å tenke på, åh, jeg gleder meg sånn til første gangen han ler, og for det blir en liten gutt. Hvordan ser han ut, liksom? Ja, hvordan blir han? Ser jeg folk på TV, eller ser jeg barn, og bare, tror du om han kommer til å ligne på han, eller om han kommer til å spille fotball, eller om han kommer til å bli ballerina, eller kanskje han ikke har lyst til å være gutt? Ja. Eller kanskje han blir forelsket jente, eller gutt, eller hvem er han her? Ja, ja. Og jeg bare er så klar for å elske alt. Ja, ja. Og det er man, og det har jo jeg oppdaget med Billy, at man har gjerne en tanke om hvordan type man er selv, og jeg har, altså Markus er jo en sånn type, både jeg og Markus er ganske sånn, ja, både utadvendte, energiske, jeg har alltid vært liksom ganske tøff, og han er jo ekstremt tøff i forhold til å gjøre ekstreme ting da. Mm. Og så har vi fått en datter som er ganske genert, ja, hun er veldig forsiktig, vi har aldri hatt grinn på trappa, hun har aldri tøyd noen grense, og det er sånn skulle hun være. Ja. Det kan godt hende det forandret seg med årene, men det ble kanskje litt sånn annerledes enn jeg hadde trodd da, i den grad man kan tro. Men man gjør seg jo opp tanker. Ja. Så det synes jeg er interessant. Det er veldig kult. Ja, og det ser man jo også med... Jeg lurer på om de får personligheter tidlig i magen. Liksom. Jeg tror det er født med personlighet. Ja, at de bare... Og det har jeg hørt mange som har sagt som har, ja. Men folk som har, eller de som har flere barn da, som gjerne da har fått like oppdragelse og like rammer rundt seg, men som blir vitt forskjellige. Ja. Det er jo vitt. Ja. Ja, det er sånn, helt sant. Mm. Hva tenkte du når Billy kom til verden? Følte du for at du ville holde for familie? Jeg vet jo egentlig svaret på, men vil bare høre Hva du tenker om det? Følte du at du ville holde familielivet privat, eller følte det også naturlig å dele? Mm. Og dele også Billy, og dele også deres familieliv. Det er så mange delte meninger om det her. Det er jo litt som, vanskelig. Ja. Det er sånn som vi snakker om, det finnes sånn politi ja. Som skal fortelle meningen sine og alt. Ja, det der er vanskelig, og jeg synes faktisk fortsatt at det er litt vanskelig, fordi En del av meg har lyst til å skjære meg av. Mm. Fordi at hun ikke velger det selv. Mm. Men så er jeg er jo en sånn utrolig stolt mamma som har lyst til å bare holde henne frem til hele verden. Og bare sånn, her er datteren min liksom, som jeg er så glad i. Som veldig mange andre foreldre der ute. Så ja, jeg er jo en offentlig person. Og det kan være at det er urettferdig av meg å gjøre det. Men jeg har nå en gang valgt å dele bildet av henne. Jeg deler ikke bildet uhemma av henne. Når jeg legger ut, så gjør jeg det liksom gjennomtenkt. Mm. Og jeg spør alltid Markus først om han synes det er greit. Mm. Og hvis vi to liksom er enige om at vi gjør det, så gjør jeg det. Mm. Men jeg blir fortsatt ikke helt klok på det. Nei, men det er jo... For man vet jo ikke hva skjer senere. Men sånn som med meg og det da, som har vært i rampelyset halve livet... Mm. Så man har jo delt alt annet. Mm. Så for meg for eksempel det, hvis jeg ikke skulle dele, se på sønnen min, som jeg også kommer sikkert til å være kjempestolt av, ville vært så rart, siden jeg har delt alt annet i livet. Ja. Og så er det her det største. Ja. Jeg er helt enig. Jeg har syntes det der... For meg ble det i hvert fall litt sånn naturlig at jeg har vist henne frem. Men jeg kan jo heller være enig i det å bruke barn i kommersiell sammenheng, altså tjene penger på barna sine og sånne ting. Mm. Der kan jeg heller være mer enig. Men nei, man får gjøre det på sin måte, tenker jeg. Og så får folk, noen velger å ikke gjøre det, noen velger å gjøre det. Nå jeg vet jeg i hvert fall for min egen del at jeg skjermer datteren min for mye, beskytter henne og passer på henne til enhver tid. Hun har det bra. Og hun har det bra. Mm. Så blir hun sikkert så stor en dag at hun kan si fra til meg at mamma, slutt å dele bildet av meg. Mm. Skal jeg slutte? Kult. Apropos navnet Billy, som jeg synes er et jævlig kult rockestjerne navn. Var dere mye frem og tilbake på navn før dere kom frem til det? Ja. Det er litt unikt jente da. Ja. Eller sånn mer vanlig kanskje i England. Du har jo sett det. Ja, man har jo Billy Holiday. Og, ja, det er jo definitivt mer vanlig i utlandet. Nei, det med navn synes jeg var kjempevanskelig. Ja.
jeg har alltid tenkt at jeg gleder meg til å få barn og skal liksom, ja, finne et navn da. Og så kom jo den dagen at du er gravid, du må finne et navn til den ungen. Og det er en sånn, det er en stor avgjørelse. Det er kjempevanskelig. Jeg er jo i denne prosessen nå. Ja, og ja, det skal jo bare med seg dette navnet resten av livet og det hele tatt. Så jeg drev og så gjennom sånne navnebøker og var på nettet og gikk gjennom alle land, liksom sånne franske navn, greske navn. Fordi jeg hadde, visste at jeg hadde lyst på noe litt unikt, og fint og kult, og altså, det var mye så spilt inn da. Og så kom jeg over navnet Billy. Og så sa jeg rett Markus, og så var vi litt sånn, ja, det er gøy, liksom. Men vi hadde ikke bestemt oss for det, men så begynte jeg å kalle magen min for Billy. Ja. Og da var det jo gjort. Da var det sånn, ja, men da var det Billy da. Men så kom hun ut, og den første veka så klarte jeg ikke å kalle henne. Da var jeg sånn, lille venn, lille snuppelupi, altså det var alt mulig annet enn navnet Billy, for jeg synes det var så skummelt at jeg hadde kalt henne. Det fine er jo at... Hva var skummelt med det? Jeg var så usikker på om det var hun som lå, altså om er det der Billy liksom. Ja. Men så blir det jo det da. Ja. Så søstren min, hun synes jo at det ikke var noe fint navn, når jeg fortalte at jeg skulle kalle av det. Mm. Men så har jo hun også lært seg å like det, for det er jo Billy som heter det. Og det er hun som bærer det navnet, og hun er fin jenta. Og, og sånn som i barnehagen til Billy nå, så det er det mest naturlige navnet i hele verden for deg rundt henne. For de har jo... Ja, de kjenner jo hun som det. Ja, selv om det ikke var så vanlig å kalle ungen sin det før i tida sikkert, så det er mye som har blitt vanlig nå til dags. Ja. Men har du funnet navn? Ja, jeg har det. Men det var ikke... Men jeg vil ikke si det enda i tilfelle at... Noen sier det. Ja, eller at det er feil da. Ja. Eller at det er... Det er ikke det som er han. Nei. Så jeg tror jeg vil vente med å si det høyt til jeg føler at ja, det her er selvfølgelig det navnet der. Mm. Det er han. Ja, ja. Enig. Var det å bli mamma sånn som du hadde tenkt? Eller er det masse som bare, oi, det her hadde jeg aldri sett før meg? Jeg hadde jo... På konkret? Ja, altså jeg hadde jo... Når jeg gikk gravid så hadde jeg en tanke om hvordan det skulle bli, og at jeg skulle få en rutine, og at det skulle bli sånn og sånn, og jeg skulle gjøre sånn, jeg skulle lage maten fra botten av. Åja, du var en sånn. Ja da, og så kom denne ungen til verden da, og så ble det ikke sånn. Nei. Nei. Det er jo vanskeligere enn jeg skulle tro, eller vanskelig. Det blir ikke helt sånn som man har tenkt alltid. Det er ikke sånn at, det er ikke nødvendigvis sånn at ungen din søver 2 timer på dagen, og... matrutiner og bli sånn og sånn. Og eller at man har tid, kanskje. At man har tid og ork, ikke minst. Mm. Så jeg husker jeg lagde noe mat, barnemat fra botten av. Lagde liksom stor porsjon av frausene, ikke sant? Mm. Så likte jeg ikke det. Så ble jeg sånn, jeg har stått nå og gjort dette her, og så liker jeg ikke maten. Det gidder jeg selv ikke. Nei. Så da ble det middagsglass. Men de har jo alle næringene de trenger. Ja, ja, ja. Så det er helt topp. Nei, jeg måtte liksom fort slippe alle de tankene jeg hadde hatt under graviditeten, fordi man kan ikke forestille seg hvordan det blir. Alle unger er ulike. Det eneste jeg klarte å innføre veldig, veldig tidlig, det var leggerutine. Så jeg var veldig nazi på legging. Og det at jeg la... Det er noe smart, det. Jeg tror det har vi vært veldig tjent med. Ja. Pluss at jeg... Legger... Nå legger du da? Da la vi jo, vi la vel 7, liksom. Ja. Og så da, ja, så var man våkna og da 12 gjerne foran meg. Ja, men det er sånn baby også. Nå spør jeg bare, for jeg vet ikke. Ja, men nå begynner det å bli lenge siden. Jeg lurer på hvordan jeg skal gjøre alle det. Jeg har ikke peiling. Nei, men det der kan, det hukser jeg faktisk ikke. Men i hvert fall så fikk jeg inn, eller jeg sier, jeg er jo 2 minutter, Markus sagde det. Vi fikk inn leggerutina sånn at hun sovna. Alt etter 7. Og man kunne også liksom bare legge henne ned og fant søvnen sin selv, som jo er veldig bra. Og så la vi henne på eget soverom nå var på dagen 3 måneder. Eller 4. 3 eller 4. Ja, det kan du lese. Leser jeg opp om. Og det er jeg så glad for. Fordi plutselig så fikk jeg og Markus i en privatliv vårt. Og jeg vet jo at det er mange som har barnet sitt på soverommet lenge. Noen har ikke muligheten til noe annet. Men jeg fikk i hvert fall puste mye bedre når jeg la henne på eget rom. Og man har jo babycall, og man ser henne på denne lille skjermen, og, så man har jo full kontroll. Ja. Men det vil jeg anbefale, hvis du har muligheten. Ja, kanskje det gir henne også en ro, en trygghet tidlig til at det er greit å være på eget rom. Ja, hun vet jo ikke om noe annet. Nei, ikke sant? Jeg har vel aldri hatt henne full natt i senga mi, for eksempel. Jeg har aldri drevet med samsoving. Mhm.
Ja, det kunne ha vært veldig praktisk når jeg drev og amma og sånne ting, og bare la hun ligge at med meg og jeg slapp å stå opp. Men akkurat, jeg er veldig glad for at jeg tok den kampen med å stå opp på natta. Ja, for det bjørnetjeneste kanskje. Ja. Jeg, det vet jeg jo ikke. Nei. Noen kanskje har til å si noe annet, men... Ja, og jeg kan jo bare snakke ut fra din erfaring. Min erfaring, men jeg er så glad for at jeg og Markus kunne ha den der kjæreste tiden når vi skulle legge oss. Ja. Hva når det innebærer? For, ja, for man har jo ikke det på dagen. Nei. Så det høres jo egentlig ut som noe veldig lurt. Ja, det for oss funker det i hvert fall veldig bra. Da har dere litt egen tid, liksom. Ja, men det skal sies at de første nettene når hun sov på eget rom, så var jeg jo innom liksom kvart 50 minutter å sjekke om hun pustet. Ja. For man blir jo litt sånn, shit, det er langt unna liksom at hun skal sove der, men... Det er det jo bare en par meter, kanskje. Ja. Ja. hvordan var overgangen fra å være en travel... en travel artist hver dag til å bli mamma? For at du var jo kjempebusy. Mm. Gjorde TV-program og lagde plater og alt. Og så bare, nei, nå må jeg faktisk bare gjøre den greien her. En baby. Altså, det var jo en overgang. Og jeg måtte jo tillate meg. Og, altså, jeg måtte jo på en måte roa ned noen hakk. Ellers så tror jeg ikke det hadde funket, liksom. Da tror jeg det hadde kollapset. Har du noen tips til meg etter hvordan... Jeg tenker, altså sånn... Det var jo gitt med mange underveis. Ja, men jeg tenker jo, i sånne utgangspunktet, det høres jo litt sånn klisjé ut, men bare lytta til kroppen din, liksom, hva er det kroppen min trenger nå? For du er jo, det var kanskje det jeg kjente mest på under hele graviditeten, at jeg var så sinnssykt trøtt hele tiden. Spesielt den første tiden, da. Men jeg hadde jo lyst til å sove hele tiden. Ja. Fikk du sove på natt, da? Ja, siste tiden så var jeg sånn, stod opp klokka 4 og åt mat, liksom, fordi da sleit jeg med. Jeg lå med 6 pute i senga. Jeg hadde 2 mellom beina, altså, for det å støtte opp der, ikke sant? For jeg hadde jo også litt vondt. Du har korsryggen også, ja. Men ja, jeg sov så mye. Men det, jeg er generelt glad i å sove, da. Alltid vært. Men nei, bare kjenn etter hva som er riktig, liksom, og ikke legg for mye planer. Sånn den første tiden. Man vet kanskje ikke hvordan barn man får heller. Nei, sant? Plutselig får man jo et kolikkbarn, eller et refluksbarn. Altså sånn, Hva er det, refluks? Sur oppstøtt. Jeg har flere venninner som har fått barn med refluks, og det er nok drit. Ah. Da gulper jeg mye, og gjerne i søvnet, liksom. Ofte. Ja. Så det får vi håpe at vi ikke får sammen. Og det er jo daglig for de, selvfølgelig. Ja. Hvor lenge var du hjemme med Billy før du begynte å jobbe da igjen? Nei, en veke. En veke? Herregud! Ja. Da visste du var et arbeidsjern, så ja. Nei, jeg vet ikke, jeg huksa ikke helt. Det var ikke lenge. Tok du med på jobben da? Hvordan, det var jo det du fortalte. Det var jo da med studio, for eksempel. Studiogreien, ja. Og når jeg var idoldommer, det var jo bare på fredager da, for det var da direkte sendingene begynte, så... Så var jo Markus med meg på jobb, og så amma jeg og gjorde alt jeg skulle. Nei, da, ja, stemmer det. Ja, det var grusomt, hukse jeg. Da var vi på sånn 100 beste samling på Idol. Ja. Det hukse vi jo begge to, når vi var på. Og det var sånn 3 dager i strekk. Ja, også, intens helg. Og etter den første dagen så begynte Billy å kaste opp. Og det var ikke bare sånn der lett gulp, det var sånn spy i veggen, altså en stråle. Og uansett... Hvor gammel var det? Nei, det var kanskje... Jeg tror ikke det var mer enn en måned eller noe sånt. Åja. Det var pitteliten. Og jeg amma, og det kom rett ut igjen. Og så ringte resten min på Volvat. Og så viser det seg at de er jo... De legger inn barn veldig fort, heldigvis, på sykehus. For de tar ingen sjanse med så små barn. Ja. Så vi måtte legge oss inn på Ullevål. Og jeg ringer produksjonen og sier sånn, du, jeg er på sykehus med Billy, jeg må sove her i natt med henne, er det mulig at jeg kan komme liksom, en time senere i morgen? Mm. Og det var nei. Nei, det var ikke snakk om, så jeg måtte komme da hver der klokka 7, og måtte reise fra barnet mitt på sykehuset. Markus var der jo, så det gikk jo bra. Men det er noe av det vondeste jeg har opplevd, å måtte gå fra et barn. Altså, de hadde jo full kontroll på, men når du har et barn som ligger med slange gjennom nasen, og er bare helt... Jeg får nesten tår i egene, tenker på det. Ja, som her. Ja, og jeg var jo relativt liksom, lei meg når jeg kom på sending den dagen.
Men så fikk jeg bildet av Markus litt senere, og hun kom med seg masse. Og... Men ja, det er jo en nådeløs bransje vi jobber i. Det er liksom ikke... Ja. Det er ikke alltid at det er tilrettelagt sånn som man har inni seg, kan du si. Men det var vel egentlig ikke svar på spørsmålet ditt. Nei, jeg vet ikke hva spørsmålet var. Det var det du sa var så fint. Ja. Det var ikke nøye hva jeg spørte om. Er man mer kreativ, eller mister man litt kreativiteten etter man får barn? Hvordan funker det der? Jeg har bare så... Nei, jeg synes ikke man nødvendigvis mister kreativiteten, men jeg innser jo mer at jeg nå... ha en ny til, altså at jeg må jobbe innenfor tidsramme. Altså, blir man mer effektiv, kanskje? Ja, det tror jeg. Så nå er jo sånn at jeg leverer i barnehagen, og så føler jeg at nå er min jobbtid frem til jeg skal hente. Yeah. Fordi når jeg har hentet henne i barnehagen, så har jeg ikke muligheten til å gjøre noe, i alle fall ikke før kvelden kommer. Nei, exakt. Så forskjellen nå fra før var at før i tiden så begynte man jo gjerne i studio sånn i 1-2 tida liksom, på dagen. Mm. Men nå er det sånn, jeg ringer David, du, vi må begynne 9 i dag. Yeah. Og så kan jeg jobbe frem til 4. Yeah. Så man blir litt mer satt, og det blir litt mer ramme rundt ting. Men på en måte så er det litt sånn deilig også. Yeah. Og kanskje litt sunt for oss som har levd i... Altså, tid for oss har jo vært veldig diffust før. Og man har ikke jobbet noe mindre, men man har jobbet i... Ja, rare... Ja, jeg kan jo sove til 12, liksom. Ja, ja. Og så er det studio, men så varer det til 2 om natten. Ja, ja. Men, ja, men ja, så man blir kanskje bare flinkere på tid og sånn. Disponerer tiden litt bedre, rett og slett. Men, og det skal jeg også si at man blir jo også... Ja, for min del så er jo lysten kanskje sterkere enn noen gang til å produsere. Fordi jeg ble jo litt redd når jeg skulle bli mamma. Redd for liksom, hva skjer med karrieren min å bli... Blir han ødelagt, liksom. Mm. Så den der iveren etter å få det til, den er jo sterkere enn noen gang. Ja. Og det er bra. Ja, det er jo kjempebra. For tidligere at ting gjerne kommer litt sånn av seg selv. Ja. Men nå må jeg kanskje kjenne at jeg må stå på. Bruker man den motivasjonen, da? Mm. Mm. Tusen takk for at du ville komme hit, og gleder vi oss til ny musikk og alt som skjer. Takk. Og takk for at du ville dele alt. Dette har jeg aldri delt før, Sandra. Når barnet ditt må på sykehuset, som i tilfelle her med Billy, så kan det være lurt å ha en barneforsikring. Det offentlige systemet i Norge er trygt, men dekker ikke alle i utgifter hvis det skulle skje at barnet ditt kom utenfor en ulykke eller ble alvorlig syk. Med gjensidig barneforsikring så kan man få dekket dagpenger som foreldre hvis barnet ditt ligger lengre tid på sykehus. Det kan være det ekstra bidraget som sikrer at man, vi som foreldre kan være der og gjøre situasjonen bedre for barnet, også for oss som familie. Man får også gjennom barneforsikringen tilgang til en online lege som man kan kontakte hver dag, hele året, om det er hjemmefra eller om du er på ferie for eksempel, så du slipper å trappe opp på legekontoret. Legen her kan hjelpe deg med å skrive ut e-resepter, gi legeerklæring, men også medisinske råd om vanlige barneplager som for eksempel utslett, forkjølelse eller influensa. Det er trygt og enkelt, og det sparer masse tid og penger. Gå inn på gjensidig.no/barneforsikring og les mer der.